Velkommen til TV Øst Fredrikstad. Velkommen til et nytt TV-program med en samtale med Torbjørn Arnesen og Anne Berit Arnesen. Velkommen. Takk for det. Denne gangen skal vi inn på et tema som er veldig aktuelt for alle mennesker, må jeg nesten si. Selv om dette programmet blir nok mest fokusert på mennesker som har tatt imot Jesus og er frelst. Vi skal snakke litt grann om hvordan vi skal tilpasse oss etter Guds ord, eller om vi skal forsøke å få Guds ord til å tilpasse seg litt grann etter det vi ønsker. Mm-hmm. Og det er jo veldig ofte det blir gjort, og ja. Derfor så blir det vel så mange retninger som det er i dag også. Ja. Så fleste kan hende fleste tingen som mennesker henger seg opp i er veldig ofte av underordnet betydning. Mm. Mens det som er sentralt i evangeliet, det er jo Golgata-verket. Mm. Og den første trinna i det etter at du har opplevd og blitt født på ny. Mm. Så at du kommer inn i et åndsliv som fungerer. Og det er plutselig når åndslivet begynner å fungere, det er da disse mange forskjellige tankene og tingene kommer fram, som veldig ofte blir fokusert på, i stedet for å gå tilbake til inngangen. Mm. Det var kanskje litt vanskelig å skjønne det jeg snakket om her, men vi kommer nok til å forklare oss litt bedre etter hvert. Ettersom jeg har med deg, Torbjørn, så skal vel det gå bra? Ja, jeg vet ikke om det har så mye med meg å gjøre, men vi satser vel på at lyset vi egentlig formidler, at det blir klarere og klarere helt inn til høylys da. Så jeg tror at når vi holder oss til Guds ord, så skal det både få lov til å lyse og stråle for oss i sendingene våre også i dag. Mm. Det vi ser, det er jo at det er når folk kommer i litt vanskelige situasjoner. Ja. Det er da de liksom vil ha Guds ord til å backe opp og kunne gi dem den trøsta de trenger. Mm. Ja. Og da er det veldig viktig å gå i riktig hylle, for å si det sånn. Ja. Det er som et medisinskap. Det er medisiner til alt mulig, men hvis du tar feil medisin, så går det feil. Ja, det er akkurat det. Ja. Så vi lar Herren stille diagnosen med ordet sitt, og så kan vi innrette oss deretter, og da blir det den aller beste medisin, det som Herren har. Så. Og jeg har vel opplevd noen underveis også, som gjerne vil ha rett, og drar fra den ene og til den andre og til den tredje, for å liksom få bifall da, for det de gjerne ønsker og vil selv. Ja. Men det er jo viktig da at vi kan få lov til å svare med det Guds ord sier, og holde fast med det. Det tror jeg er veldig avgjørende, og ikke at vi gir etter, og blir så, men at vi kan få la evangeliet være så radikalt det egentlig er. Ja. Men det er jo et tveget sverd, Guds ord, men det er døppet i nådens olje. Ja. Så vi har egentlig alle muligheter til å formidle et herlig evangelium. Mm. Så er det mange som har forskjellige merkelige spørsmål, og nesten lyst til alt i begynnelsen å nevne han Dakes. Han skrev sin bibelkommentar, holdt på i 40 år med det. Og Guds ord ble jo liksom en del av han, så alle ting han ble spurt om, da svarte med Guds ord. Og så ville de ha han inn på TV for at han skulle bruke disse Guds ord, og så svare på spørsmålene de stilte der inne. Og de stilte mange spørsmål, og han siterte skriftens ord som var svaret på det. For han hadde jo sagt at Guds ord gir svar på alt. Men så kom det da plutselig et spørsmål som ikke han kunne svare på. Ja, hva er svaret ditt nå, sa han reporteren da. Og da sa Dakes at det spørsmålet der, det har ingen betydning, for Guds ord gir ikke svar. Nei. Og så det som Guds ord ikke gir svar på, det har mindre verdi. Ja. Det er en enkel måte å si det på. Ja. Og det her var Guds ord tier, der kan vi tie også, egentlig. Ja, det kan vi gjøre. Så det er jo det er godt å få lov til å ordet få lov til å råde, vi ser ved Guds ånd. Ja. Ja.
Men Guds ord, ja. Skal vi se litt på hva som er Guds ord, da? Guds ord er jo den boka her, da. Er det ikke det, Anne? Eller er jo. Det, er det noe annet ord? Det står noe ganske konkret i Johannes 1,14. Ja. Og ordet ble kjød og tok bolig blant oss. Og vi så hans herlighet, en herlighet som den enbåren sønn har fra sin far, full av nåde og sannhet. Ja. Ordet ble altså kjød og tok bolig blant oss. Så det er vel det skapende ordet som egentlig vi har lest om, at når Herren talte og det skjedde, Gud talte og det skjedde. Ja. Bød og det stod han der. Bød og det stod der, og da var Jesus med i skapeverket. Mm. I og med at han var Guds ord. Ja. Og så plutselig så ble dette ordet kjød. Ja. Og det står et vers i Åpenbaringen nå, som det står, han er iført en kledning som er dyppet i blod, og hans navn er Guds ord. Ja, det er jo direkte. Ja. Så Jesus er Guds ord. Ja, han er ordet. Og da kan du vel dra den slutningen også, at når vi leser her, så er det Jesus vi finner. Jeg har godt å tenke på det, at Jesus, han er ordet. Og han sier at det jeg har talt, det er ånd, og det er liv. Ja. Og jeg synes det er viktig, det er vel kanskje ingen som sier det her direkte, men det kan se sånn ut noen ganger, dette her med at jeg er så glad i deg, Jesus, men jeg bryr meg ikke noe om hva du sier. Nei. Det er liksom litt det der, ikke sant? Og, ja. Det hadde dobbel... blitt full krasj mellom meg og Anne, om jeg hadde liksom sagt til Anne, jeg er så glad i deg. Ja. Men jeg bryr meg ikke noe om hva du sier. Nei, det er når det gjelder altså Herren og Guds ord, ja. Som vi vet er det aller, aller beste for oss. Han har jo den beste vilje, han har en fullkommen vilje for oss. Ja. Og det er jo dette her å få lov til å underordne seg Guds ord. Så... Eller så blir det en dobbelt moral da. Ja, det er akkurat det. Gjør det. Ja. Så det går jo liksom ikke bare på det følelsesmessige, og når liksom det er atmosfære og alt dette her, og vi kjenner at vi elsker Herren, sånn, men at vi også er villige til å følge Guds ord da, og holde fram det som Guds ord sier. Ja. Årsaken til at jeg nevnte dette å begynne med, at det vesentlige er for frelste mennesker, at vi sitter her og samtaler i det programmet her, angående vår holdning til Guds ord, det er at selv om vi forteller hva Guds ord sier, og en ufrelst person forsøker å følge det, så er det helt unyttig. Det blir bare, du får ingen lønn for det likevel. For det blir eget strev hvis ikke du har imot Jesus og blir frelst. Det vil ikke føre deg inn i himmelen om du forsøker å leve etter det og det budet. Du er fortapt uansett. Så lenge du ikke har tatt imot Jesus og blitt født på ny, så er du fortapt. Så dette her med å følge Guds ord videre og rette seg til det, det går til oss som er kristne, som skal få leve videre i en ledelse av Herren. Da. Ja. Det er som å bli født på ny og få den hellige ånd på innsida. Det er det som er så viktig. Ja. Og oppleve at vår ånd, den er egentlig død overfor Herren så lenge vi er utfrelste. Så opplever vi det at vår ånd, da, den blir levende. Og så får vi Guds ånd. Ja. Altså vi får den hellige ånd. Og så når det er jo ingen predikant som er så herlig som det ånden er da. Nei. Som kan virkelig levendegjøre det ordet sier. For det er vel noe sånn at bokstaven den slår ihjel, men Guds ånd den gjør levende. Ja. Og når vi driver og leser Guds ord, når vi er ufrelst av det her, så blir det nok ofte hjerneføde og bokstav og teorier som vi kan ha i topplokket, alt jeg vil si. Ja, gjerne diskutere med folk og holde det gående, men det hjelper jo ikke til frelse. Ja, akkurat det. Det er det. Nei. For det Herren har, det er en hjertefrelse. Vi må komme til sannhetserkjennelse, så Herren kan få lov til å flytte inn. Så det er godt med dette her, at Herren han er full av nåde og full av sannhet og han ønsker erkjennelse i våre hjerter, så han kan få flytte igjen, og at vi trenger denne frelsen fra Herren, så vi kan forstå skriften og vandre med Jesus og,
oppleve at det her, det blir mer og mer liv for oss. Ja. Kanskje det som er litt farlig for folk, å tenke og erkjenne hvem jeg er. Ja. Og liksom ta det innover seg og virkelig la erkjennelsen gå over livet. Ja da. Så forstår vi kanskje ikke det, og så blir det et forsvar for det livet de lever i stedet. Mm. Og prøver å finne Guds ord som liksom kan støtte opp under det. Men da blir det jo aldri en frigjørelse. Nei. Jeg pleier å si det, har opplevd det selv i mitt eget liv, at så dypt som erkjennelsen går, så dypt går friheten. Ja. For du opplever at erkjennelsen den frigjør, ja. Og alt det jeg har snakket med Jesus om, ja. Det er fremme i lyset, mm. og så er det oppgjort. Og da får du et annet forhold til Guds ord, for du kjenner det at du lever i den friheten, i erkjennelsen, ja. Og så kan du la Guds ord bli åpenbart. Mm. For så lenge du bare prøver å finne et forsvar for det livet du lever, ja. Så blir det jo ingen åpenbarelse av Guds ord. Det er som regel der det begynner. Ja. De prøver å forsvare seg. Ja. Ja. Men altså, jeg har jo lyst til å si at det beste er jo bare å kapitulere. Ja, visst og erkjenne. Visst er det det. Og komme inn for Jesus med alt det som er, og så vil du oppleve at livet begynner å flyte. Ja. Ja. Ja da, for det er jo sånn at når vi kommer til sannhetserkjennelse og opplever syndenes forlatelse, mm. så er det organisk forbundet med at vi får et nytt liv. Ja. Det synes jeg er så flott. Ja, det livet er Kristuslivet, altså det er den hellige ånd i oss som herliggjør Jesus og som gjør at vi kan få lov til å vandre i ordet da, og la det være lys for vår fot. Og en, det er vel da vi begynner å oppleve at ordet at Jesus er ordet. Ja. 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 Mm. Ja. Og årsaken til at vi egentlig tenkte på dette temaet her, det er at vi ser så veldig mange nye retninger som kommer opp, som forsøker å bruke Guds ord, men allikevel sporer fullstendig av. Mm. På grunn av at ordet blir revet ut av sammenheng, og det blir veldig ofte feil. Mm. Ja. Men alt dette her, det har jo Guds ord selv profetert om, fra gammel tid. Mm. Og hvis vi ikke går helt tilbake til de gamle profetene i Gamle Testamentet, for eksempel, så kan vi gå til Nye Testamentet, det var jo fortsatt 2000 år siden. Ja. Da var jo forutsagt at vi kom til å oppleve en sånn tid som vi er midt oppi. Mm. Skal vi lese fra 1. Timoteus 4 og se hva det står der? Ja. Første og andre verset. Men ånden sier med klare ord at i kommende tider skal noen falle fra troen og holde seg til forførende ånder og demoners lærdommer. Det skjer ved hykleri av falske lærere som er brennemerket i sin egen samvittighet. Der er du vel inne på noe av det du snakket om, vet du? Mm. At de er brennemerket i sin egen samvittighet. Mm. Ja. De skjønner at de har gjort feil. Mm. Og så prøver de å finne en unnskyldning inni Guds ord. Mm. Få til en setning i hvert fall. Ja. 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 Men hvis du leter bare etter sånne enkeltsetninger, så kan du gå fem på, altså. Ja. Ja. Ja, det var en som skulle ha en setning, han slo opp Bibelen, skal ta den her. Kan det være greit å ha en sånn innimellom? Ja. Han slo opp Bibelen, og det han fikk, det var at Judas gikk bort og hengte seg. Ja. Og det var jo grusomt. Ja. Så det var han ikke fornøyd med, så han slo opp en gang til. Går du bort og gjør like sånn. Så det å rive ut enkelte skriftsteder, det her var en illustrasjon, men å ta ut en setning fra Guds ord, det blir som å ta ut en setning fra hvilken som helst annen bok, og det vil ikke gi deg noe fullt svar. Nei da. Det er det komplette summen av Guds ord, av sannhet. Det er jo det. Ja, da. Hadde vi noen flere skriftsteder? Ja, vi har en skriftsted til der vel. Ja, det står et par skrifter til her, i 2. Korinter 11, 13 og 14. For disse er falske apostler, svikefulle arbeidere, som skaper seg om til Kristi apostler. Ja. Og det er ikke noe å undre seg over, for Satan selv skaper jo seg jo om til en lysets engel. 2. Korinter 11, 13 og 14 stod dette her. Ja, og du vet at det har vi sett mer og mer inn i tida, før var ingen som annonserte seg selv som apostel. Nei. Men i dag er det voldsomt mange mer apostler noen å være i da. Ja. Mm. Så fort de har blitt tatt imot Jesus og blitt frelst, så er de apostler. Ja. Så det har vært, det er en utglidning. Så nå har vi vært inne på her at det er falske lærere,
og falske apostler. Mm. Og til sammen så de jo forfører egentlig da. Ja da. Ja, 2. Johannes 7 så står det for mange det er 2. Johannes altså det 7. verset. Ja. For mange forførere har gått ut i verden ja. Som ikke bekjenner at Jesus er Kristus kommet i kjød. Ja. Dette er forføreren og antikrist. Ja. Mm. Så det er forfører. Ja da. Antikristens sånn, den er jo i verden nå. Den var jo der på Johannes tid. Ja, var det. Og den er jo fremdeles her, så det er jo ikke noe tvil om at verden den ligger i det vonde. Men vi har jo et herlig fristed da, i det enkle og frigjørende evangeliet, som har det sentrale. Ja. Paulus sier jo dette, jeg vil jo ikke vite noe annet iblant dere enn Kristus og han korsfesta. Og hvis det kom en engel fra himmelen og forkynte et annet evangelium, så står det han være forbannet. Så det var veldig klar tale. Og mye av det her som vi har vært inne på nå, så ser vi jo litt frukten av det da. Det her med å samle rundt seg selv og egne fordeler og tilhengere og sånn. Ja. Framfor det her også å få samle til Kristus og inn i menigheten ja. Der Jesus var Herre. Det er jo Johannes som sier det at vårt samfunn det er med Faderen og med hans sønn, mm. og at det kommer inn i det fellesskapet som er i menigheten da, så ikke det blir mye sånn løsrevet rundt forbi, og mennesker som jeg på å si, tar andre og fører dem ut, og får dem som tilhenger her og sånn, og det er jo ganske avslørende egentlig å se. Så, mye av det kommer jo at folk er mer og mer fokusert på det nærværende, det verste, ja, det vi opplever i verden. Mm. Og dermed kommer jo også den herlighetsteologien også, at du liksom skal ha det så godt i denne verden, du kan bare ta på en bil, og bare du har tro nok så får du bilen, og liksom alt det her. Det er jo ikke grunntanken i Guds ord. Grunntanken i Guds ord er søk først Guds rike og hans rettferdighet. Ja. Så får du det du trenger da i tilgift. Mm. Og det er jo den veien vi må gå. Ja. Søke Guds rike først. Ja. Og bygge vårt liv opp etter Guds plan. Mm. Ja. Men det er jo litt nødvendig å liksom ta med de skriftstedene vi har lest nå, for at folk skal forstå hvorfor vi synes det er nødvendig å peke på det med å følge Guds ord i dag. Ja. Det er jo det. Det er viktig. Guds ord det er vel egentlig et angrepsvåpen nå, ikke sant? Det handler vel litt om det her, at når vi har på oss rustningen, så er jo et våpen som er angrepsvåpen, og det er Guds ord. Ja, sverdet. Og det er vel liksom, og sverdet. Ja. Og derfor så er det vel noe med det her å kunne bruke det til å stå for det enkle og frigjørende evangeliet. Ikke det blir en blanding av Gamle Testament og loven og alt dette her, og liksom under tilsyn, eller at det liksom skulle være nåde, men egentlig så blir det jo forkledd lov, vet du. Så det med den fulle rustningen, det er det kapitlet for seg selv, men det er jo veldig fint. Ja. Og det har jo troens skjold, som slukker brennende piler, og Håpets hjelm også. Frelsens hjelm. Frelsens hjelm, ja. Og så rettferdighetens brynje. Ja. Den er litt spesiell, for brynja den hadde ikke noe beskyttelse på ryggen. Nei, bare på hjertet. Og det betyr at du aldri skal snu djevelen ryggen, men stå ham imot. Fast i troen. Ja. Derfor så er jo det ordet nødvendig da. Ja. Dette er sverdet, som vi kan gå til angrep med. Ja. Så det er ikke vi som skal fly fra djevelen, men det er jo han som skal fly fra oss, egentlig. Vi skal ikke fly etter den heller. Nei, det er litt riktig. Det er mange som har prøvd på det der, og det er ikke så da å gå utenfor det Guds ord sier. Ja, det gjør det. Så det er viktig bare å stå fast, og stå han imot av fast i troen. Ja. Da er det han som skal fly fra oss. Ja. Så vi er på en herlig, trygg grunn. Når vi står for det frigjørende og enkle evangeliet om det sentrale med Jesu død og Jesu oppstandelse og dette nye livet som vi får etter at vi har opplevd syndenes forlatelse.
Men det med forsoningen og Golgata og sånn, det forkynnes nok noe i dag, og enkelte forkynnere er nok flinke til å forkynne det, men stort sett over det hele, hvis du tar en summa summarum, så tror jeg det har blitt mer sånn tekniske prekener. Litt grann om hva du skal gjøre av spredning av evangeliet, traktatspredning, bruke media, sånn som vi også gjør. Mm. Men det må ikke være i fokus. Nei. Fokus må jo ligge på det Jesus gjorde for oss. Glemmer vi akkurat det, så kan vi holde på å slite oss ut uten å vinne noe. Mm. Ja da. Det er jo det her å komme til Herren, det er jo å komme til hvilen. Ja. Ikke sant? Å få hvile fra alle sine egne gjerninger og ja. At Jesus han blir hyrden vår, og det står jo veldig fint at han leder oss til grønne enger og til hvilens vann. Vi får både næring og vi får hvile, og utifra det her ja. Så kan vi altså få lov til å være med og tjene Herren da. Men ja. Først og fremst så vil han ha samfunn med oss, ja. Og gjennom det samfunnet så blir det jo ikke passive heller. Nei. Jeg kjenner Guds ånd og kjenner at det evangeliet som jeg har fått oppleve i mitt eget liv, så blir det jo veldig, skal jeg si, naturlig å ønske å bringe det til andre også. Ja, men da blir det ikke noe jobb. Nei, det er akkurat det. Det blir en, blir en trang. Ja. Det er forskjell. Mm. Det blir ikke noe ytre tvang, men da blir det en indre trang. Ja. Det er godt med det. Sånn ja. Der, ja. Mm. Dere hoppet litt fort over det der med brynjen og stå fast, synes jeg. Det var noe som dukket opp i tankene mine da, for at det handler om, i stedet for å fly etter djevelen, som du sa, Torbjørn, ja. Så handler det om å befeste det området vi står på, ja. Nemlig den seieren som Jesus har til veiebrakt. Ja. Og da trenger vi ikke fly etter djevelen på noen måte, vi trenger bare å stå fast på det området som Jesus har gjort for oss, den seieren han har til vonde for oss. Ja. Og det synes jeg er så befriende å tenke på. Ja. Vi trenger ikke å ha den der veldige kampen, men kampen er vunnet. Ja. Han vant seier. Ja. Ja. Egentlig troskampen vår, det er ikke bare å fekte ut og på den måten der. Troskampen er å tro på det at Jesus har vunnet seier over djevelen. Ja. Ja. Amen. Ja. Mm. Den kampen der om å tro, holde fast ved det, det er det som gir deg hvile og trygghet. Og ja. Har du mange herlige skrifter på det da? Ja. Han avvepnet makten og myndigheten, han stilte dem åpenlyste skue, da han viste seg som seiersherre over dem på korset. Mm. Og der ble seieren vunnet. Ja. Det er Golgata museum, har jeg preket om. Ja, det var det. Ja. Der henger det åpenlyste skue. Ja. Alt det han vant seier over. Ja. Alle dine og mine sykdommer, plager, synden, alt. Ja. Det har han stilt ut. Ja. Han har det. Jeg tror det er deilig, og jeg synes i hvert fall det er deilig å minne om den seieren som er vunnet. Ja. At det er gjort, så kan vi få lov til å leve i den seieren og oppleve hvilens vann og grønne enger og tjene utifra det. Ja. Mm. Det handler vel om det, nettopp det du sier, at vi står på seierens grunn, og det vi skal gjøre det er å egentlig befeste det området hvor vi allerede står, på den seieren. Ja. Så noen ganger, altså jeg tror vel det her når vi ber om seier, så er det egentlig seier. Ja. Men vi kan gjerne be det sånn, men da må det liksom være oppe å si gjennom lovprisning til Herren, at seieren den er vunnet. Ja. Og at det blir enda mer virkelig for våre liv og våre hjerter da. Ja. Det er jo vidunderlig det her å ha alt i Kristus, men bare det å vite det er jo flott, men det er veldig godt når det blir omsatt i våre liv. Vi kjenner det at den virkeligheten, den er virkelighet for meg. Ja. Og at det blir en del av oss som gjør at vi vet på hvem vi tror. Ja. Det er troen som må gripe fatt i at verket er fullbrakt, rett og slett. Ja. Og når vi greier å gripe det, så er det seg. Mm. Takk og lov. Det her programmet, det er vi faktisk ferdige med nå. Oi, da gikk det så fort. Det har gått så fort. Og vi begynte med å snakke om at Jesus, han er Guds ord. Ja. Og i full fart nå, så har vi fulgt Jesus som Guds ord helt til Golgata. Ja. Og programmet ender med at den har vunnet all seier over djevelens velde. Og for deg som ser og lytter til programmet her,
så har Jesus vunnet seier for deg også. Ja. Er du ufrelst, så kan du bli født på ny, ta imot Jesus og si i hjertet ditt, frelse meg Herre, så blir jeg frelst. Ja. Og hvis du er en kristen, så kan du gå inn i Guds ord, og du kan glede deg over når dette blir åpenbart for deg. Og den Hellige Ånd peker på ting her som kan veilede deg gjennom vanskelige situasjoner. Mm. Vi kommer til å fortsette med flere program i samme leia. Mm. Ja da, vi har gått i gang nå. Dette er bare det første. Ja, det er godt det. Så vi sier takk til dere som har sett og lyttet til programmet, og velkommen igjen i neste program.